følge med veien her også, sånn. Hei! Da vi på rasteplass. Spiser mat. På vei til gatebil i Vårøl. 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 Han spør da. Hei, Blane! Fan, fan, fan! Det er lett å se. Man går med min hønn og kjører BMW. Det var soundchecken gjort på 3 minutter. Det var Trine soundcheck, det bare... Og så var soundchecken ferdig, og så var alle fornøyde. Har du si Eskil, hva tror du? Ja, det ble jo jättebra. Lyden her på scenen, det var bra greie. Ja, jamen. Hvordan skulle jeg vite hvor du har gått tur med hund dit? At du på fritiden dealer hasj og heroin. Hvordan skulle jeg huske hvor jeg har vært på fest? Hvordan skulle jeg vite du syns jentesex er best? Hva skulle vi gjort uten Facebook, baby? Det er jo ingen her som vil høre, alle bare kjører forbi. Bastards! Jeg har ikke klart å få ta alle mye, men jeg har jo tatt alle. Her blir det fest, fest, alle sammen, fest, fest, alle sammen, kom og bli med. Her blir det fest, fest, alle sammen, fest, fest, alle sammen, kom og bli med. Vi skal feste helt til sola står opp, og målet går ned. Vi på gatebil, livet best. Vi drikker og koser oss, livet en fest. Når alle babes har kastet klærne, blir alle gutta gær. Vild, vakker og da er vi på hytta. Jeg er Daniel. Fy faen i satan, er det verste jeg har vært med på. Jeg har sikkert gått i 2 timer for å komme til hytta. Vi gikk feil i 40 minutter først. Steffen, Kim og Eskil sover i bilen, Kim. Vi har klart å stjele oss 4 sånne brød som lå i nabohytta her. Vi har for øvrig den dårligste hytta i verden. Skal vi vise dere morgen tidlig? Mine menn. Hei så lenge. Lekestue, men... Da er vi våken, kanskje litt fullersjuk. Nei, formen er faktisk veldig, veldig fin. Skal vi vise deg cribben vi fikk, en hyttedel på 5. Se her. Dam, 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 dam. Her inne skulle... Jeg får flytte meg, så du får filme. Her inne skulle 5 kall bo. Det er bare plass til 4, men det er ikke det. Nei, og han lurer på om vi kunne ha... Kanskje vi kunne bare ha en madrass på gulvet, så blir allting bra, vet du. Nå måtte vi ligge og benflørte med hverandre i hvert hjørne her. Så det endte med at Eskil, Kim og Steffen sov i bilen, for det her skulle de ikke ha noe.